Hjørne. På hjørne. På hjørne. Trong hua mum. Gå. Rett. Frem. Gå rett frem. Gå rett frem. Trong pai khang na. Gå. Til. Venstre. Gå til venstre. Gå til venstre. Pai thang sai. Gå til høyre. Gå til høyre. Gå til høyre. Pai thang khua. Sving. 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 Liao. I centrum. I centrum. I centrum. Nai mueang. Bli med meg. Bli med meg. Bli med meg. Ma gap chan. Det i nærheten. Det i nærheten. Det i nærheten. Man yu klai. Det langt unna. Det langt unna. Det langt unna. Man yu klai ok pai. Banken på venstre side. Banken på venstre side. Banken på venstre side. Thanakan yu thang sai mu. Jeg gått meg bort. Jeg gått meg bort.
Jeg har gått meg bort. Chan long thang. Jeg har gått meg vill. Jeg har gått meg vill. Jeg har gått meg vill. Chan long thang. Jeg ikke herfra. Jeg ikke herfra. Jeg ikke herfra. Chan mai dai ma jak ti ni. Hvor jeg nå? Hvor jeg nå? Hvor jeg nå? Tån ni chan yu ti nai? Jeg kjenner ingen her. Jeg kjenner ingen her. Jeg kjenner ingen her. Chan mai ru jak krai ti ni løy. Jeg redd. Jeg redd. Jeg redd. Chan glua. Kan du fortelle meg hvor jeg Kan du fortelle meg hvor jeg Kan du fortelle meg hvor jeg Chuai bok chan noi. Hva chan yu ti nai? Dette kongens gate. Dette kongens gate. Dette kongens gate. Ni ku tanon kongens. Hvor best hotell? Hvor best hotell? Hvor best hotell? Rongram best yu ti nai? Hvordan kan jeg komme dit? Hvordan kan jeg komme dit? Hvordan kan jeg komme dit? Chan ja bai ti nan dai yang rai?
Du kan ta buss eller drosje. Du kan ta buss eller drosje. Du kan ta buss eller drosje. Kun samat pai doi rot bus ru taxi. Hvor langt det? Hvor langt det? Hvor langt det? Glai jak ti ni tau rai? Det cirka 8 kilometer. Det cirka 8 kilometer. Det cirka 8 kilometer. Praman 8 kilometer. Jeg vil ta T-bane. Jeg vil ta T-bane. Jeg vil ta T-bane. Chanjabai doi rot faifa tai din. Du går til høyre etter cirka 100 meter. Du går til høyre etter cirka 100 meter. Du går til høyre etter cirka 100 meter. Kun døren på tang kva, praman 100 meter. Jeg enig. Jeg enig. Jeg enig. Chan hen duoi. Du har rätt. Du har rätt. Du har rätt. Kun tok tong. Det gör jag. Också. Det gör jag också. Det gör jag också. Chan ge mueun gan. Det fantastisk. Det fantastisk. Det fantastisk. Man viser.
Det høres flott ut. Det høres flott ut. Det høres flott ut. Fang du hjem løy. Det en god idé. Det en god idé. Det en god idé. Man pen kwam kit tidi. God idé. God idé. God idé. Kwam kit di. De. Riktig. Det riktig? Det riktig? Man tok tong chai mai. Jeg uenig. Jeg uenig. Jeg uenig. Chan mai hen duoi. Jeg ikke enig. Jeg ikke enig. Jeg ikke enig. Chan mai hen duoi. Det feil. Det feil. Det feil. Man pit plat. Det galt. Det galt. Det galt. Man ba. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Chan mai ru. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Chan mai kit yang nan.
Jeg ikke sikker. Jeg ikke sikker. Jeg ikke sikker. ฉันไม่แน่ใจJeg har ikke råd til. Jeg har ikke råd til. Jeg har ikke råd til. ฉันมีเงินไม่มากพอJeg ombestemmer meg. Jeg ombestemmer meg. Jeg ombestemmer meg. ฉันเปลี่ยนใจ Det galt? Det galt? Det galt? มันผิดหรือไม่Hvordan går det? Hvordan går det? Hvordan går det? Sbai di mai. Hvordan Har du det? Hvordan har du det? Hvordan har du det? Kun pen yang rai bang. Har Du det bra? Har du det bra? Har du det bra? Kun sbai di, chai mai? Hvordan?Det med deg? Hvordan det med deg? Hvordan det med deg? Kun sbai di mai?Hyggelig å treffe deg. Hyggelig å treffe deg. Hyggelig å treffe deg. Yindi ti dai pop kun.Helt fantastisk. Helt fantastisk. Helt fantastisk. Vi ser det mer.
Veldig bra. Veldig bra. Veldig bra. Sabai di mak. Bare bra. Bare bra. Bare bra. Sabai di. Bra. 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 Di. Ganske bra. Ganske bra. Ganske bra. Kon kang di. Ikke så verst. Ikke så verst. Ikke så verst. Mai dai leo rai mak. Ikke så bra. Ikke så bra. Ikke så bra. Mai koi di mak. Sånn passe. Sånn passe. Sånn passe. Gå rørøy. Ikke bra. Ikke bra. Ikke bra. Mai di. Veldig dårlig. Veldig dårlig. Veldig dårlig. Hjemme. Velkommen. Velkommen. Yindi ton rap. Kom in. Kom in. Kom in. เชิญเข้ามา Kom in. Vær så snill. Kom in. Vær så
snill. Kom in, vær så snill. เข้ามาข้างใน. Takk for invitasjonen. Takk for invitasjonen. Takk for invitasjonen. ขอบคุณที่เชิญมา. Takk for at du inviterte meg. Takk for at du inviterte meg. Takk for at du inviterte meg. ขอบคุณสำหรับที่คุณเชิญฉันมา. Takk for at du kom. Takk for at du kom. Takk for at du kom. ขอบคุณที่คุณมา. Jeg glad du kunne komme. Jeg glad du kunne komme. Jeg glad du kunne komme. ฉันดีใจที่คุณสามารถมาได้. Vennligst ta plass. Vennligst ta plass. Vennligst ta plass. เชิญนั่ง. Slå deg ned. Slå deg ned. Slå deg ned. นั่งลง. Ha det. Ha det. Ha det. La gone. Ha det. Bra. Ha det bra. Ha det bra. La gon. På gjensyn. På gjensyn. På gjensyn. La gon. Vi
ses. Vi ses. Vi ses. แล้วพบกันใหม่Vi ses neste uke. Vi ses neste uke. Vi ses neste uke. แล้วพบกันสัปดาห์หน้า Vi ses neste måned. Vi ses neste måned. Vi ses neste måned. แล้วพบกันเดือนหน้า Ha det hyggelig. Ha det hyggelig. Ha det hyggelig. Kåh hei mi kvam suk. God tur. God tur. God tur. Kåh hei dørn tang doi svatdi pap. Lykke til. Lykke til. Lykke til. โชคดีนะ Jeg må gå. Jeg må gå. Jeg må gå.ฉันต้องไปแล้ว Jeg spiser.Pizza. Jeg spiser pizza. Jeg spiser pizza. ฉันรับประทานพิซซ่า Jeg spiser is.Jeg spiser is. Jeg spiser is. ฉันรับประทานไอศกรีม Jeg spiser ris. Jeg spiser ris. Jeg spiser ris.ฉันรับประทานข้าว Jeg spiser brødskive. Jeg spiser brødskive. Jeg spiser brødskive.
ฉันรับประทานขนมปังแผ่น Jeg spiser kake. Jeg spiser kake. Jeg spiser kake. ฉันรับประทานขนมเค้ก. Jeg spiser nudler. Jeg spiser nudler. Jeg spiser nudler. ฉันรับประทานก๋วยเตี๋ยว. Jeg spiser pannekake. Jeg spiser pannekake. Jeg spiser pannekake. ฉันรับประทานแพนเค้ก. Jeg spiser hamburger. Jeg spiser hamburger. Jeg spiser hamburger. ฉันรับประทานแฮมเบอร์เกอร์. Jeg spiser laks. Jeg spiser laks. Jeg spiser laks. ฉันรับประทานปลาแซลมอน. Jeg spiser fisk. Jeg spiser fisk. Jeg spiser fisk. ฉันรับประทานปลา. Jeg spiser banan. Jeg spiser banan. Jeg spiser banan. ฉันรับประทานกล้วย. Jeg spiser eple. Jeg spiser eple. Jeg spiser eple. ฉันรับประทานแอปเปิ้ล. Jeg drikker vann. Jeg drikker vann. Jeg drikker vann. Han dør nam. Jeg drikker kakao. Jeg drikker kakao. Jeg drikker kakao. Han dør koko.
Jeg drikker kaffe. Jeg drikker kaffe. Jeg drikker kaffe. Han dør kaffe. Jeg drikker øl. Jeg drikker øl. Jeg drikker øl. Han dør bier. Jeg drikker saft. Jeg drikker saft. Jeg drikker saft. Han dør namvann. Jeg drikker cola. Jeg drikker cola. Jeg drikker cola. Han dør cola. Jeg drikker brus. Jeg drikker brus. Jeg drikker brus. Han dør nam at lom. Jeg drikker te. Jeg drikker te. Jeg drikker te. Han dør cha. Jeg drikker vin. Jeg drikker vin. Jeg drikker vin. Han dør vai. Jeg tar på meg jakka. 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 Jeg tar på meg lua. Jeg tar på meg lua. Jeg tar på meg lua. Chan sai muak. Jeg tar på meg sokkene. Jeg tar på meg sokkene. Jeg tar på meg sokkene. Jeg tar på meg sokkene.
Jeg tar på meg buksa. Jeg tar på meg buksa. Jeg tar på meg buksa. ฉันใส่กางเกงขายาว Jeg tar på meg genseren. Jeg tar på meg genseren. Jeg tar på meg genseren. ฉันใส่เสื้อแขนยาว Jeg tar på meg skjerfe. Jeg tar på meg skjerfe. Jeg tar på meg skjerfe. ฉันใส่ผ้าพันคอ Jeg tar på meg T-skjorten. Jeg tar på meg T-skjorten. Jeg tar på meg T-skjorten. ฉันใส่เสื้อยืด Jeg tar på meg shortsen. Jeg tar på meg shortsen. Jeg tar på meg shortsen. ฉันใส่กางเกงขาสั้น Jeg tar på meg skjørtet. Jeg tar på meg skjørtet. Jeg tar på meg skjørtet. ฉันใส่กระโปรง Jeg tar på meg hanskene. Jeg tar på meg hanskene. Jeg tar på meg hanskene. ฉันใส่ถุงมือ Jeg tar av meg jakka. Jeg tar av meg jakka. Jeg tar av meg jakka. ฉันถอดแจ็คเก็ต Jeg tar av meg lua. Jeg tar av meg lua. Jeg tar av meg lua.
ฉันถอดหมวก Jeg tar av meg sokkene. Jeg tar av meg sokkene. Jeg tar av meg sokkene. ฉันถอดถุงเท้า Jeg tar av meg buksa. Jeg tar av meg buksa. Jeg tar av meg buksa. ฉันถอดกางเกงขายาว Jeg tar av meg genseren. Jeg tar av meg genseren. Jeg tar av meg genseren. ฉันถอดเสื้อแขนยาว Jeg tar av meg skjerfet. Jeg tar av meg skjerfet. Jeg tar av meg skjerfet. ฉันถอดผ้าพันคอJeg tar av meg t-skjorten. Jeg tar av meg t-skjorten. Jeg tar av meg t-skjorten. Jeg tar av meg t-skjorten.Jeg tar av meg shortsen. Jeg tar av meg shortsen. Jeg tar av meg shortsen. Jeg tar av meg shortsen.Jeg tar av meg skjørtet. Jeg tar av meg skjørtet. Jeg tar av meg skjørtet. Jeg tar gระโปรงJeg tar av meg hanskene. Jeg tar av meg hanskene. Jeg tar av meg hanskene. Jeg tar tungmødJeg liker å d
dusje. Jeg liker å dusje. Jeg liker å dusje. Han chob aap nam. Jeg liker å bade. Jeg liker å bade. Jeg liker å bade. Han chob len nam. Jeg liker å svømme. Jeg liker å svømme. Jeg liker å svømme. Han chob vai nam. Jeg liker å gå. Jeg liker å gå. Jeg liker å gå. Han chob døn. Han chob døn. Jeg liker å løpe. Jeg liker å løpe. Jeg liker å løpe. Han chob wing. Jeg liker å sove. Jeg liker å sove. Jeg liker å sove. Han chob non. Jeg liker å danse. Jeg liker å danse. Jeg liker å danse. Han chob ten. Jeg liker å spise. Jeg liker å spise. Jeg liker å spise. Han chob rab prathan. Jeg liker å lese. Jeg liker å lese. Jeg liker å lese. Han chob an. Jeg ser på TV. Jeg ser på TV. Jeg ser på TV.
ฉันดูโทรทัศน์ Jeg ser på film. Jeg ser på film. Jeg ser på film. ฉันดูภาพยนตร์ Jeg ser deg. Jeg ser deg. Jeg ser deg. ฉันเห็นคุณ. Jeg ser ham. Jeg ser ham. Jeg ser ham. ฉันเห็นเขา. Jeg ser dem. Jeg ser dem. Jeg ser dem. ฉันเห็นพวกเขา. Jeg ser henne. Jeg ser henne. Jeg ser henne. ฉันเห็นหล่อน. ฉันเห็นหล่อน. Jeg ser den. Jeg ser den. Jeg ser den. ฉันเห็นมัน. Jeg ser i boka. Jeg ser i boka. Jeg ser i boka. ฉันดูในหนังสือ. Jeg ser en mann. Jeg ser en mann. Jeg ser en mann. ฉันเห็นผู้ชายคนหนึ่ง. Jeg ser en kvinne. Jeg ser en kvinne. Jeg ser en kvinne. ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง. Jeg ser ei jente. Jeg ser ei jente. Jeg ser ei jente. ฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง.
Jeg leser ei bok. Jeg leser ei bok. Jeg leser ei bok. ฉันอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง Jeg leser ei avis. Jeg leser ei avis. Jeg leser ei avis. ฉันอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง Jeg leser nyheter. Jeg leser nyheter. Jeg leser nyheter. ฉันอ่านข่าว Jeg leser på Time. Jeg leser på Time. Jeg leser på Time. ฉันอ่านเป็นภาษาไทย Jeg leser på norsk. Jeg leser på norsk. Jeg leser på norsk. ฉันอ่านเป็นภาษานอร์เวย์Jeg leser på spansk. Jeg leser på spansk. Jeg leser på spansk. ฉันอ่านเป็นภาษาสเปนJeg leser på engelsk. Jeg leser på engelsk. Jeg leser på engelsk. ฉันอ่านเป็นภาษาอังกฤษJeg leser på italiensk. Jeg leser på italiensk. Jeg leser på italiensk. ฉันอ่านเป็นภาษาอิตาลีJeg leser på fransk. Jeg leser på fransk. Jeg leser på fransk. ฉันอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสJeg leser på kinesisk. Jeg leser på kinesisk. Jeg leser på kinesisk.
ฉันอ่านเป็นภาษาจีน Jeg leser på arabisk. Jeg leser på arabisk. Jeg leser på arabisk. ฉันอ่านเป็นภาษาอาหรับ Jeg leser på vietnamesisk. Jeg leser på vietnamesisk. Jeg leser på vietnamesisk. ฉันอ่านเป็นภาษาเวียดนาม